Visste du at innlandstrafikk kjører 23 000 barn og ungdommer trygt til og fra skolen hver dag? Dette elever I både barneskole, ungdomsskole og videregående skole. Vi kjører buss over hele innlandet. Det blir rundt 21 millioner kilometer I året, 500 ganger rundt ekvator. 35 av bussene våre elbusser, og mange av de andre bussene våre går på biodiesel. Buss et miljøvennlig alternativ. Mener du at innlandet fylkeskommune skal videreføres eller deles? Bruk stemmeretten din. Husk å stemme 10. til 17. februar.